har vi dragit in her fra Karolines plass, der barnas turlag har stand sammen med flere aktører. Redde Barna I spissen med Røde Kors her og Kristiansund kommune. Det deles ut til gratisbilletter, det tennes bål, kokes kaffe til de voksne, satt barna, og så blir det litt pølser og sånne ting etter hvert også. Mykje unger som dere ser. Og der står Stig Olav, leder I Barnas turlag I Kristiansund. Og forhåpentligvis så en godt I gang med rekruttering av nye folk som kan være med Barnas turlag på tur. Stig Olav, vi stiller et par spørsmål her da. Du, aktivt år har vært det her for Barnas turlag 2021. Det har vært, ja. Hadde dere over 300 barn på tur? Ja. Hvordan blir det her neste år nå? Det fortsetter I samme trakten. Vi har utemiddager annen hver uke. I tillegg så har vi noe nytt som begynner med en søndag hver måned. Der vi også kan dra på tur. Alt sammen blir lagt ut på KNT Barnas turlag Kristiansund sin Facebook-gruppe. Og så vil vi ha masse fellesturer som også vil ligge på dem og på DNT sin, KNT sin hjemmeside. Ja. For nå vi må gjøre å bli med på tur. Nå må vi ja. Så koker jeg. Ja, bli med Barnas turlag på Facebook, så vil du se aktiviteten som Barnas turlag har fremover, og har mulighet til å bli med på tur med den gjengen her som så entusiastisk. Med det så sier vi takk herifra, en liten situasjonsrapport fra Karoline Kinesenter og Karolines plass. Det det et fremvendig folk som har møtt opp for å ta del I Barnas dag som dere har sett.